Meiningarna eru ímiskar nýja félagi Gudløysi. Ein heimspekingur bjóðar nýja félagnum velkomnum með ein prestur sér félagi sum ein høttan móti kristnu vírunum. Føryar eru ein kristin tjó, ella eru vit nú tær. Umlei 1000 år etter at Sigmundur kristna i Føryar var félagi Gudløysi stóna í seinastu viku. Et avhåfella fyrir føreskare ateistar, som ikke at markera at ikke ødelig fyrjon kjenner seg som kristen, og som vil gjøre opp vidt han leiklod som kristendommeren hever og hever haft i allmenne fyrjon. Og meningene om fellegi og imiskar. Ute av fyrja Folkehøyskola i Havn sitter en heimspekingur og vinnare av norrlænske bokmentavirislønne, Roe Pedersen, og han helser nødja fellegnon velkomnon. Jeg halte det er spennende, tror jeg, at det kan være at vi får en av mer innehaldsrøyke diskusjon om tæver og tryggvand, eller om spenningene mellom tæver og tryggvand, ikke tryggvand. Så, jo, i første omfære vil jeg si at det er et godt og spennende sted. Men Udja Arjun sidder en medvur som ikke helser fjellene om godløse velkomnen. Han eider Berger Debes Johansen og prester i Vesterkirkene. Tæver Julie lunche kusne gort ha tatuisha sia men sústi ölt og so framvegis við David om tankar sum borde borste frá kristnum trunna nú hesa tankar formaliseraðir tær blin almennir og tær mestur so at nú da nøkur sum taka at nútt stig og sia at hetta vilja vit ikki bara standa fyrir men vilja vit eisini arbeiða fyrir. Så vi kunne kalla at det er et nytt missionsindiativ for å bruke et helter late år. Roe Pedersen meter at et forum for føreskar godløsingar hever mangla i fyrjun. Men han kunde samståndes hoksa seg en breiare humanistisk fellesskap her godløse ikke en forstreit. Selv var alltid i at det er kanskje lykke så spennende at haft en fellesskap som tok støy og i til humanistiske og til etiske og så sier jeg at ja, men ateisme eller ikke, det kan så komme og ære rett til at det kan være sintere avmarskende er jo Benjefire at stående en fellesskap her man definerer seg som negativt imot til hva man ikke gjør. Berger Debes Johansen prestur metur at nutja félagi et urslit av tui versliggering som hefur verið så kjennlig i Londonon kring okkon. Men nu henda polariseringen så komin til fyrja. Og at jeg ville spyrja, lad mig høyra hvern gud heser hefa og lad okkur så tåse om tann gud som hver okkar hefur. Tui okkurst erta teg så tryggva, teg det ikkje tryggva Kristus. Teg fyrja allmett a bia deg om her vi är siokon öron som tryck var Kristus. Stigtäkaren är till fela i godlöse sia är att ahoen för felanon och internet hemmasugene Facebook är sera storers.